Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til kanalen. Det er Martins her, og vi er igjen i Minecraft. Ta enten episode 3 eller 4. Grunnen for dette å si det er at den forrige episoden jeg tok opp, altså episode 3, er veldig kjedelig. Jeg har sett litt på opptaket, og jeg synes det var gør kjedelig å bare sitte og redigere det, for jeg sier ingenting, jeg snakker ikke, jeg gjør ingenting. Så jeg sitter på tanken på å skrote den episoden, og kalt ta episode 3. Og det er stor sjanse for at jeg gjør det. Men da må dere vette hva jeg gjorde i episode 3. I episode 3 så var jeg nede i hulet og hentet meg litt kull. Jeg var og minet litt, rett og slett. Det var det jeg gjorde i episode 3. Så jeg fant ikke noe bra en gang, så ikke skjer. Jeg fant kull og jern. Og en sal. En emerald, og en golden horse armor. Men det blir natt. Ja, så da kan vi sove først, og så kan vi heller komme tilbake til det jeg skal si. Så, mellom episode 2 og 3 så bygde jeg noen sjakta her, som går helt ned. Her skal jeg bygge det som heter en vannheis etter hvert. For dem som ikke vet hvordan de bygger det, så kan jeg lage en ekstra video på det, derfor jeg har en video allerede nå på hvordan du lager heis bare med vann, men den er litt utdatert. Og dere vet hva jeg mener, jeg får ikke til å si til ordet, men det så bare seg, når jeg holdt på med Minecraft sjakt her, og så grevde meg litt frem, så oppdaget jeg noe Minecraft her, og her har jeg bare gått igjennom, så ikke skjer, jeg har sperret av der jeg har vært og der det ikke er mer å hente. Jeg har slått bort spånerne, derfor sa spånerne her ville jeg ikke ha noe med å gjøre. Og jeg har vært rundt her og hentet støff. Og jeg fant ikke noe veldig gode ting. Jeg fant jern og kull. Men hvis vi går opp her, så har jeg funnet en ravine som vi skal utforske. Her er mer jern igjen. Her er det masse inne nå. Det er enda ravine lenger bort her. Så det skal vi utforske når jeg lir på. Men i dag hadde jeg planlagt noe helt annet. I dag så skal vi få tak i dyr. Om jeg vil ha kue eller grise, det er alltid jeg kan finne. Jeg har sauer og kue bortpå der. Ser jeg nå. Og kue vil jeg gjerne ha, derfor jeg trenger lær for enchanting. Derfor vi bruker jo lær i bøker. Så det er greit å ha. Og for å få kue så trenger vi vete. Og det har jeg. Jeg vil nå rett og slett bare lage meg litt materiale, derfor jeg trenger litt mer. Jeg trenger et nytt... Jeg vil ha en crafting table her oppe. Det gjør det så mye lettere å holde på, av og til. Så det skal vi lage. 1, 2, 3, 4. Da, crafting, sånn. Jeg kan ta bort en bok her, derfor den trenger jeg ikke nå. Sånn. Det jeg vil nå lage, det er først og fremst et nytt sverd. Derfor det her har ikke masse durability igjen. Sånn, nytt sverd. Spaden fungerer, jeg trenger en øks, derfor jeg må klarere opp litt av... Jeg klarer ikke å snakke, jeg. Jeg må ta bort litt av trærne som er i veien her. Og jeg vil ha meg en rustning. Sånn. Ja, sånn. Da kan jeg sette på plass det, og dem... Der. Sånn. Da har vi rustning. Rustning. Nydelig. Der har vi mer mat. Det trenger vi. Jeg trenger alltid mat. Så. Det jeg nå må gjøre, det er at jeg må klarere bort litt av trærne her. Derfor oppe her så skal jeg bygge bare et lite område vi kan plassere dyrene i. Og det skal nå i seg selv gå ganske så greit og kjapt. Så folkens, da har jeg klarert ut litt det som skjer. Det har vært svært hull med vannet der som jeg har fått tatt av igjen. Det trenger jeg bare gjort, så det går noe fint. Så, ja, det jeg tenkte nå før vi fortsetter, eller begynner å bygge innhegninga. Ja, for det skal se litt bra ut, det skal det jo. Og det her nødt ikke blir helt tatt bli ferdig i dag, men jeg vil frakte med meg et par dyr hit, så vi kan sette dem inn i et gjerde midlertidig.
Så jeg skal bare bygge opp et lite gjerdeområde. Mat opp på toppen her. Jeg må også lage meg et skikkelig lagringsrom der litt på. Så jeg har skiltet opp. Sånn, jeg trenger gjerde. Jeg kjører bare standard oak. Sånn, craftable, hvor er gjerde der? Bang. Det var nok gjerde. Sånn, matt. Nydelig. Så tenkte jeg at jeg bare gjorde dette sånn. 2, 3, 4, bam, bam. Får dyrene inn her. Ta med meg maten og bare plassere to gjerder der. Jeg hadde faktisk akkurat nok gjerder. Sånn, da skal vi ut og hente noe dyr. Vi skal ha kue og seve. Vi kan ha en litt artig challenge da. Vi kan lage det selv at i løpet av serien der så skal vi ha oppdrag farge, kan vi kalle det. Og det er det at vi skal ha alle seve med alle farger. Det har vært stilig å få til. Jeg vil bare se om det er ei ku til her. Tatt innpå, så kan jeg få med meg to kuer med en gang. Og to seve. Come to me. Tre seve. Hvor er den siste kuen den? Det var der. Nydelig. To seve og to kuer. Det var det jeg prøvde på å jakte etter. Så er det verste jeg vet med Minecraft dette. Og fraktdyr. Er dere snille å følge etter meg når folk har mat når vi kommer i innhendinga? Du og du. Mens de gjør det, så kan jeg gjøre sånn. Det funket ikke som jeg tenkt, men ja, ja. Jeg har to. Den slapp ut. Så må du bøte med livet. Da tar jeg maten din. Dette kan jeg ikke ta. Sånn, men da har vi dyr. Grise, det er ikke borti der. Det er borti der. Og de vil ha potatos. Og det... Så skal jeg bygge egen binge for etter hvert, for da vil jeg lage en blanding av jord, litt concrete-blokker, og gjøre så høy, så ser det som det går å gjøre med. Så ja, da må jeg flate ut litt her. Jeg vil ta av den toppen her. Sånn, da har vi tatt av toppen. Og her nede må vi tatt igjen, som sagt. Derfor vi trenger ikke den vannpytten der, så jeg skal ta av en del til. Jeg må bare lage meg en ny spade. Jeg tror jeg skal lage meg en jernspade. Nå er det sikkert noen som kommer til å skrive at ja, men det er bortkastet. Det bryr jeg meg ikke om. Jeg vil ha en jernspade, og det er mer jern her i verden, så det er ikke krise. Sånn. Folkens, da har jeg flatet ut litt av det jeg har tenkt her. Nå må jeg jo bare få fylt opp til vattnet her også. På en eller annen måte. Jeg tenker jeg bare bruker jord. Jord er ikke akkurat det vi har min vanskeligste av å få tak i. Sånn, da har vi i hvert fall fått et lag til. Jeg vil ha et lag til. To lag til, så vi får noe dit. Men jeg vet ikke om jeg vil bruke jord i bunnen. Eller om jeg tror ikke jeg har nok til det en gang. Men det som går an til å gjøre, det er at jeg for eksempel gjør sånn, tar bort litt tilbake om her, lager et gjerde oppå, så kan vi lage grisebingen nedi her. Det kunne vært stille, det kunne vært veldig stille. Sett et gjerde rundt. Så har vi en grise. Ja, det kan vi gjøre. Det er grisebinge. Men det er ikke det jeg skal bygge nå. Nå skal jeg bygge et hus med utgang den veien. Det skal ikke bli alt for stort. Det må bli stort nok. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3. Det tror jeg blir mer enn stort nok til. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. 1, 2, 3.
Fy faen. 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3. Tror du det blir stort nok, ja? Får jeg ta bort noe sand her? Du hadde jord på meg, men det hadde jeg ikke. Og så... trenger jeg vel ikke... Jo, jeg kan sette på en runde med grunnmur. Det kan jeg. Det vil si at da trenger jeg cobblestone. Jeg trenger andesite. Jeg trenger finstein. Sånn, da har vi en grunnmur på den. Jeg må bare fikse noe bak her. Det så jo helt på trinn ut. Da, jeg vil ha en tre engang uansett, så da gjør jeg sånn, og så kan jeg ta bort det, og da, det kan jeg sette ned i det, og da, sånn. Nå kommer jeg på noe jeg kan prøve på her, så da vil jeg, må jeg ta bort det, en, to, tre, og da. Så kan jeg sette på tre stykker. Fire. Fire. Fire og... fire. Sånn. Det vi da kan gjøre, det er å... trekke oak bakover sånn. Han må ha mer oak. Spørsmålet nå, har han oak? Kan det at jeg bygde for stort her? Og så vil jeg ha oak der. Det er masse tømmer. Jeg ser for meg nå, men det er ikke henne til... bli sånn. Fischer meg. Og da var egentlig tømmer ferdig da. Og her inne så skal jeg ha oak. Sånn. Og så kommer det skråttak der, og så kommer det bua der, og så skråttak der. Skjer jeg for meg. Men da trenger jeg det, og jeg trenger... den skal stoppe der, og den skal starte der. Da kan jeg jo egentlig bare gjøre det så lett. Ja, jeg må ha en ett hakk til lenger ut, men utenom det så er jeg med på det. Sånn. Det kan gå, og da må vi ha en liten bue. Men det er vanskelig å få til bue på en tre. Det tror jeg faktisk ikke går. Ja, det blir mer detaljer på det etter hvert. Så, sånn har vi det, så kan jeg sette på det der, og det der, og så kan vi gjøre bam, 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 ikke da, bam, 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 bam. Føler litt mer massivt, akkurat på fronten der. Da må vi strekt ta tilbake. Ja da, ja da, jeg holder på med hjemme, ok? Så dere får bare vente litt. Vi må slutte å mase. Mer dere maser lenger til tar det. Sånn, da er vi enden, og da skal jeg bare... begynne mye som jeg tull nå igjen. Sånn. Da har vi fått en litt bredere på den siden. Ja, det har vi. Da har vi i hvert fall fått hjørnene. Vi mangler bare å tette den inn i taket, men jeg har ikke nok... logs for det, nei, logs for det, slabs for det, så det må jeg fikse nå. Sånn. Følger jeg, det bør være nok. Det blir natt igjen nå, så kanskje jeg blir ferdig med toppen av taket, i hvert fall før natta kommer. Det har nå vært kjekt. Sånn, og så, ja, vi fikk jo ferdig taket før natta kom. Og så gjelder det litt pynting oppe på toppen der, for nå er det flatt og kjedelig. Det skal vi ta oss av etterpå. Vi må først sove litt først.
Da har jeg gjort over alt det andre jeg hadde over, og Test Labs, så vi får se om vi får kanskje gjort noe på toppen der. Ja, for nå er det rent og fint. Men jeg vil ikke ha det så veldig rent. Det må stå i stil med det huset jeg allerede har bygd, siden det står på samme øy. Men hvis det, oi. Hvis da for eksempel nå bygger jeg et hus på den siden av øya, eller sjøen, så trenger jeg ikke å tenke på det. Da kan vi ha en annen byggestil, annen materiale, og alt det der. Kanskje ikke annen materiale da, for jeg har jo ikke noe annet, men... Bare får det til å se litt mer... levende ut. Det er rett og slett det du gjør når du gjør ta. Du får det til å se levende ut. Det skal ikke så veldig mye til. Så mye bedre ut, synes jeg, og det, ok, den på fronten der, den var, den ødela mer enn han trengt. Den tar jeg bort. Kanskje vi bare skal ha flatt der, da? Ja, den der, der, sånn, og da har jeg ikke mer spruce igjen, og jeg har to planker. Det er det jeg har av spruce. Så vi må få plantet noen spruce-trær. Jeg har sprustrær der bortom, men jeg vil ikke ødelegge alle trærne i jungelen. Sånn. Da var vi her. Og her, her. Jeg trenger masse sprustrær, for jeg må fiksere og skjøre. Men det er sånn fiksing, så det kan jeg jo ta etter hvert. Og nå så skal jeg hente sprustrærne mine og plante litt grann. Livet der nede. Jeg har 15 settlings. Da bør vi sette dem her bort på det. Ja. Men vi må jo få til noe nede. Jeg vil ha... blanding av dørt og sånn i gulvet, men jeg vet ikke hvordan jeg vil gjøre det. Men akkurat nå så må jeg finne ut av taket. 2, 3, 4, 5. Ja. Jeg har et midt på, det er det. Da vil jeg gjøre sånn. Så det ser ut. Nei, det kan gå da, for det er et midtpunkt. Sånn. Ser det ut at det blir støttet da, eller var det overkill? Det var litt overkill med dem på utsiden. Der. Det går bra da, det er bare å ta bort igjen, det kan være endelig. Så, sette opp en fakkel. Jeg mangler en, jeg skal ha den der også. Men da, må vi begynne å slå opp gulvet, jeg trenger en spade. Sånn, da vet jeg jo nøyaktig hvor stort av gulvet er det også. Det er en stack pluss 54. Og det jeg nå skal gjøre, jeg trenger gravel, jeg trenger masse gravel. Det holder bare med den gravel. Og sånn. Bam. Eller hva er mer? Jeg tror det var mer. Det gjør ingenting. Lager jeg blanding av gulvet ut av det. Sånn. Da er det ferdig. Og da trenger vi å sette opp det. Og da så setter vi opp en fence gate. Der ja, mhm. Der. Da ser du, da kommer det gress dit. Trekker gresset seg på den. Gå gresset dit, bort dit, opp dit. Bortover her. Så stopper det der. Da blir det litt gress i nede også. Og det er bare bra. Det er absolutt ingenting. Jeg trenger mer fakler, hva det har trengt. Så da skal jeg hente litt mer fakler. Nå setter jeg på en ekstra fakler der, så vi... vi har litt mer lys. Og det vi da kan gjøre det etter hvert, det er at vi må fikse taket her. Jeg kan gjøre det med en gang og skaffe litt spruce og bare fikse det. Derfor det dans i hjørnene her som trenger det. Her oppe trenger det ikke, og det er litt godt med takhøyde midt da. Men siden her trenger det, så jeg trenger spruce. Og begynte å vokse opp skjæret, det er jo bra. Det er...
flaks. Da hugger vi ned. Jeg tror de to her skal være mer enn nok. For det jeg skal gjøre nå. Jeg tror jeg har nok spruce med det jeg fikk der. Jeg fikk en stack av 50. Sånn du gjør det. Sånn. Det hadde vært bare for meg å tette igjen her. Sånn. Det er en ting til jeg vil sette opp inn i her. Skjer det nå. Som kan være greit da. Men da er det clean der. Det har vært litt tett opp under taket med det gjør ingenting. Her inne kan vi sette sånn barrels. Vi kan ha mat i og sånn. Ikke der, takk. Vi gjør noe her for å se hvordan det kjennes ut. Hvis jeg gjør sånn. Ja. Sånn. Hvis jeg hugger der, så vil jeg sette inn et luftehøl der. Jeg vil sette inn et luftehøl der. Jeg vil ha et luftehøl helt oppe på toppen der. Ja, nå er det sikkert noe som blir galt på grunn av at jeg ikke setter dem likt på hver side, men det gjør jeg med vilje. Jeg vil ikke ha dem likt på hver side. Jeg tror jeg skal sette det her etterpå. Sånn. Få bort den. Hent meg hvete og få dyrene med meg inn. Og så skal vi pare dem en gang til. Yay! Vi har startet dyrfarm. Dyrefarm. Nydelig. Kos dere. Da skal jeg ta bort det jeg har satt opp her sånn midlertidig. Det tok meg bare 50 minutter. Da bygde jeg fort. Det er ikke verdens beste utseende heller da. Det ser ikke verdens beste ut, men det ser ok ut. Det gjør det. Men da har vi dyr, og da må jeg høste inn litt her, så da, derfor det begynner å bli litt. Ok, jeg må bare hente av, så jeg ikke mister det. Så, gullerøtter. Nei, det er gullerøtter du trenger for å hente gris. Det er bra at vi har gullerøtter, da. Sånn. Da har vi høstet inn maten hos. Det kan vi, trenger vi ikke høste inn. Det skal øverst her, da. Og da. Og da, jeg vil plant bambusen min. Du skal ikke dit, men jeg skal da. Så da. Nå rydde opp litt inventoryet mitt her av og til, så det blir litt oversiktlig. Hvor skal jeg sette bambusen min an, da? Det er bare for å gro, så jeg kan lage meg stillas. Jeg kan sette den der, kan vi sette den inn, og der. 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 Grow. Sånn, da er det på gang. Men da tror jeg faktisk at jeg skal gi meg for i dag, folkens. Gjerne gi en like på noen videoene hvis du likte det du så. Så gjerne abonner hvis du er ny og ikke abonnert før. Gjerne abonner, da blir du min helt. Ta jeg noe jeg liker å holde på med. Jeg elsker å lage videoer for dere. Og hvertfall hvis det er videoer som jeg liker å holde på med. Og Minecraft er jo en av dem. Neste gang vet jeg ikke hva vi skal gjøre. Kanskje vi miner litt. Kanskje vi lager noen grisebingen i hjørnet der. Det vet jeg ikke. Men vi får se hva vi gjør. Da snakkes vi. Ha det bra!